Viktig å komme rundt på kantene, prøve å få slått inn mot nederlenderne. Om dette laget har noen svakheter, så er det hodespill. Og vi har straffespark! Vi får straffespark, ja, etter 8 minutter spill. Norge har fått straffespark på den tellingen. Mini feltet blind. Der brukte Mini farten. Vi ser det her. En støss. Og den franske dommer blåser straffespark etter 8 minutter. Er forbi blind. Sjanser til å ta føringen mot Nederland. Og typisk norsk angrep, vinner ballen høyt opp på banen, tidlig løp og perfekt passning som går mellom to fotballspillere, og jeg vel helt enig i dommeren at det var et straffespark. Var et gul kort også til blind i den situasjonen. Får vi mål nå, så har vi den åpningen vi bare kunne drømme om. Og Rekdal. Og det leder med Edel. De leder med Edel av Nederland. Kjetil Rekdal er skårer. Kjetil Rekdal som skårer sitt 30. landslagsmål. Skårer 2 mot San Marino. Og Norge i føringen. Og denne ledelsen kommer altså på straffespark etter en fin norsk åpning her på Ullevål. Som vi så med en gang kampen begynte, så var vi inne i tapringen. Vi tok å gjøre noe med ballen når vi fikk den. Ser ut som formasjonen sitter bra. Nå må vi bare opprettholde disiplin i den formasjonen, så kan dette bli skikkelig moro. 1-0 til Norge over Holland, eller Nederland. Van Basten. En meget god ball mot Berkan. Kommer rundt. Og så enkelt er det. En flott passning fra Van Basten til Bergkamp, og det er 1-1, og det var bare vel 45 sekunder senere. Ja, dette var jo for så vidt det verste som kunne skjedd. Der ser vi forskjellen på individuelle kvaliteter. Bergkamp som har balanse i kroppen og har full kontroll på ballen, og Roger Nilsen som ikke har den samme kostbeherskelsen og leser ikke situasjonen på samme måte. En flott enkel prestasjon var det av Bergkamp etter at han fikk dette overlegget fra Van Basten. 2 minutter igjen. 1-1 på Ullevål. Vi er inne i siste spilleminutt før pause. Dårlig avklarering av Roger Nilsen. Nederland får en mulighet, men der er Torstvedt. Og redder foran Berka. Våkent av Erik. Bra lest og kjapt ut i feltet. Ingebrigtsen. Tore Pedersen. Sørloth. Hjørnespark. Fullfører der Sørloth. Spissvinkel hadde ingen nordmenn med seg. Og fikk vel maksimalt ut av den situasjonen. Vi ser, nå kommer både Roger og Rune fram. Jeg tror vel kanskje det er der vi må gjøre det i andre gang. 2 mål mot Italia. Kom på dødballsituasjoner. For mål av Kåre Ingebrigtsen. Strandli mister, men Norge får ball tilbake, og Mini kommer. Han har jo skåret 6 mål i Sveits i år, Mini, og gir en veldig bra pasning. Ser dette flotte spillet, og så mister vi det utrolig flotte angrepet. Frank Strandli får, ja, han får vel ikke noe større sjans noen gang, og så mister han når han skal sette ballen i mål. Utmerket norsk angrep, norsk fotball på sitt beste. Strandli får ikke kontroll. Og det er Siloy som får avklart for Nederland. Strandli! Våkent gjort av Strandli, men så mister han ballen igjen.
lite på banen I dag. Veldig artig for ham. Se her, det Koman som spiller til Gjøran, og det gjør han etter at Bini Jakobsen presser. Og Norge, dere, leder 2-1 etter denne skåringen til Sørloth. Og nå det moro på Ullevål stadion, og det vel 10 minutter igjen, og Norge leder 2-1. Verden her skaper sjanser igjen. Og du har fin bevegelse foran mål, som gjorde at Danny Blind I panikk måtte slå vekk ballen. Vi får et bytte. Jostein Flo skal inn. Hvem skal ut hos Norge? Det Sørloth. Gjøran Sørloth takker publikum, men du verden, det norske publikum har mye å takke Sørloth for I dag. Jostein Flo fra Sogndal inn de siste 8 minuttene. Til sin femte landskamp, og da skal vi vel begynne å sende disse høye ballene inn I feltet, utfordre Koman og de andre I hodespill. Der han med en gang, og... Ja, vi har sett at Roger Nilsen har skåret fra dette holdet tidligere. Ja, I den posisjonen det bare å smelle til. Hjørnespark, 3,5 minutter igjen. Jostein Flo ned der. Og hjørnesparket kommer, publikum piper, Korsbett dirigerer. Erik Holland! Bra gjort av Erik! Fikk ikke skikkelig kroppen bak den headingen med kreft, og det var ikke alt for vanskelig for Erik Korsbett. Vi får igjen, ser her, Erik står godt plassert og kontrollerer det hele. Erik Utland skadet, dommeren vil ha spill I gang. Vi inne I sin siste spilleminutt her på Ullevål. Vi har altså vunnet 16 VM-kamper tidligere. Skal dette bli den 17. Og den andre I rekkefølge da. Og vi har 4 poeng eventuelt etter 2 kamper. Det jo nesten ikke til tro hvis vi skal kunne greie dette resultatet mot Nederland. Jostein Flo kommer opp, men rett på Menso. Der vi veldig flinke. Kåre leser det, presser individuelt og skaffer oss verdifull tid. Og vi passerer øyeblikket 47 minutter. Roger Nilsen, der Flo. To mann rundt Flo får avklart. Norge har ballen. Publikum roper seieren vår. Kåre Ingebrigtsen mot Flo igjen. Og der Strandli. Og der Flo! Og der Strandli og Menso! Og dere ser 2,5 minutter på overtid. Og I dette øyeblikk, kjære seere, vi har slått Nederland! Vi har slått Nederland med 2-1 på Ullevål! 2-1 har vi slått Koman og verdens beste fotballspiller her på Ullevål. Det en utrolig kveld for norsk fotball, og det ikke ufortjent. Det var en slags eksamen for oss, fordi dette første gang vi har kommet til topplag til Ullevål, og som tok oss alvorlig, og visste at det ville bli vanskelig. Og når vi allikevel vinner, så føler vi at nå vi blitt voksne. Norge hadde for alvor fått nye idrettsyndlinger, og spillerne takket et fullsatt Ullevål stadion.